Ja, jeg har sklidd ut av en sving for mange år siden. Og da krasjet jeg faktisk i en bil som sto parkert, vel å merke, i den svingen. Så det har sittet litt i kroppen. Ja, Rune, her første gang så har vi vintertest på Rudskogen. Det er 19-20 minus og skikkelig perfekt vinterføre. Det blir kjempegøy, ikke sant? Kjempegøy! Se den gule banen da. Gjett når vi skal ha det gøy nå. I am number one, not number two. If I'm not the one, I'm uncomfortable. Yeah, I'm balling. Det gode. Og Ståle. Nå har dere testet så mye biler. Hvorfor er det her? Nå er det vår tur til å teste biler. Nå skal vi kjøre på bane her. Nå er det vår tur. Ok. Ja, ja. Vi får gå i restauranten, eller? Det får vi gjøre. I wouldn't get buckets on the first in and the last out, see me coming. First take, I'm hotter than hot, hotter than some boy. Hei sann, jeg heter Hans Martin Hallberg. Jeg har bakgrunn som motorsportutøver, og etter det har jeg jobbet som instruktør på Rudskogen i mange år. Denne uken her har vi jobbet med litt forskjellige ting, hvor vi startet med det mange vil kalle for elgtesten, det vi kaller for brems unnamanøver. Og så avsluttet vi dagen med noen runder rundt banen, hvor formålet var å forsøke å gjøre oss alle til en bedre sjåfør på dårlig friksjon, eller på snøføre eller vinterføre om du vil. På elgtesten så tok jeg en del kjegler. Bare små endringer i farten merket jeg har veldig mye å si for hvordan det er å styre bilen. Nei, det gikk litt fort. Ja, hvor fort gikk det? 69 km i timen. Da har vi nok funnet ut at 69 er nok litt for fort. Du svingte først andre veien, og så ombestemte du deg, for du antageligvis fikk med deg at jeg pekte den veien. Så da flytter du vekten først ene veien, og så andre veien i bilen. Og så i det du da gjør det, så gjør du en litt liten bevegelse, og så fryser du. Jeg er egentlig veldig glad i å kjøre bil. Jeg har kjørt veldig mye bil både sommer og vinter. Mye opp og ned på fjellet og på vinterføre. Jeg føler at jeg behersker det ganske godt, men jeg har kjent de siste årene at jeg har blitt litt mer forsiktig på vinterføre. Så en oppfriskning i dag på å kjøre på vinterforhold synes jeg var kjempenyttig. Du er flink, du. Er jeg flink, da? Ja, og du hadde brått opp mot 65, du vel? Men det var veldig, veldig bra. Jeg lærte med øvelsen at jeg hele tiden skal blikke fremover, ikke nødvendigvis rett foran bilen. Men jeg fikk mye bedre, eller mer bevisst forhold til hva jeg gjør som sjåfør i den situasjonen. Jeg opplevde at det var en gjeng med spente mennesker som satte seg inn i bilene ved første runde, for å kalle det det. Vi hadde jo en liten sesjon på formiddagen hvor vi tok det helt enkle sånn kjøretekniske. Og etter hvert gjennom formiddagen så kjørte alle på seg litt mer selvtillit før vi fikk løftet dette ytterligere utover ettermiddagen, da vi kjørte rundt banen. Hvis jeg skal være ærlig, så kan jeg si at jeg synes det var litt skummelt. Det er jo kanskje fordi det er snø på banen her i dag, så det føyker jo mye fra bilene og sånn. Så jeg hadde med meg et par instruktører etter hvert. Løft blikket ditt, det er jo naturlig å følge bilen foran, men se liksom ut den veien vi ønsker å kjøre. Så kan du følge på med litt jevn gasspådrag nå, gradvis som du på en måte retter opp rattet. Hele tiden aktiv med blikket. Følge på med gass ut sånn, der kjenner vi. Det er det som også er med spesielt elbiler, at du får jo veldig mye moment, så det å være sensitiv på gasspedalen, det er ganske essensielt da. Men jeg fikk vel litt tips om holde blikket langt fremme og veldig sånn forsiktig, eller dette kvart på nye grepet på rattet og sånn, som gjorde at jeg også ble tryggere av å kjøre på banen her ute i dag. Etter hvert så klarte vi å få alle deltakerne til å jobbe mer på aksjon i stedet for reaksjon. Bevegelsene ble mye mer smidige utover dagen. Det ble færre store utslag på rattet og færre store utslag på pedalene. Noe som forteller meg at vi kom et godt stykke på vei når vi jobbet da med måten vi bruker blikket på.
Jeg opplevde også at selvtilliten steg, og at man også hadde det mer og mer gøy etter hvert som selvtilliten steg, og tilbakemeldingen fra alle sammen var egentlig også at de følte seg tryggere og tryggere bak rattet. Men jeg hadde veldig godt av å prøve en elbil og ny teknologi på glatta, lære hvordan det funker. Jeg har grudd meg litt for å være med på dette her, fordi jeg var redd for å drite meg ut, men jeg føler at dette hadde jeg glede av. Dette var litt ut av komfortzonen, men veldig, veldig nyttig. Så jeg vil virkelig anbefale folk å hive seg på hvis de har mulighet til å kjøre på glatta med ny teknologi og en ny bil. For da lærer du hvordan bilen reagerer, og hvordan du selv som sjåfør skal holde blikket dit du skal. Jo bedre du kjenner bilen, jo mer selvtillit får du også av det, og jo riktigere kan du jo oppleve at du kjører. Men samtidig så tøyer du også kanskje grensene mer, spesielt i dag når det var litt av poenget. Men det vi i hvert fall lærte, det er at vi må kjøre etter forholdene. Vi må bruke blikket. Vi må sitte godt i stolen, og vi må operere smidig bak rattet og med pedalene. Fartstilpasning inn i sving er helt avgjørende for at enhver sving skal gå bra, og da får man også med seg den riktige farten ut av svingen. Så jeg prøver alltid å tenke alle tanker rundt hva er det som kan skje når jeg kjører bil. Og jeg tror nok at jeg har blitt enda dyktigere sjåfør etter dagen i dag.